I denne e-forelesningen skal vi gå gjennom setningsleddet predikativ. Predikativet et setningsledd som skildrer subjektet eller objektet nærmere. Når predikativet skildrer subjektet, kaller vi det et subjektspredikativ. Kua sint. I dette eksempelet kua subjektet, verbale, og sint predikativet. Sint peker tilbake på subjektet kua, derfor sint et subjektspredikativ. Subjektspredikativ står bare etter noen få verb. Å være, å bli eller å verte, å heite, å bli eller verte kalla, å verke, å synast. Maten klar. Lene vil bli politibetjent. Han heter Gjøran. Byen verkar stor. Når predikativet skildrer objektet, kaller vi det objektspredikativ. Ho farga håret lilla. Ho subjektet, farga verbale, håret det direkte objektet, og lilla predikativet. Lilla peker tilbake til objektet håret, derfor lilla et objektspredikativ. Objektspredikativ kan stå etter mange verb som tar objekt. De drakk glasa tomme. Han kaller han en løgner. Objekt og objektspredikativ kan lett bli gjort om til ei setning. Håret blei lilla. Glasa blei tomme. Vi har i denne sekvensen gått gjennom setningsleddet predikativ.